Tror ikke det. Siste, ok. We're going in på fargen. Going in på inside the boat. Det er vel ingen av kompisene våre som her I dag, tror jeg. Tore ikke her. Tore ikke her, Rolf ikke her. Rolf? This boat is going to the other city. We're going till Molde. Skal vi se hva jeg fra en er det? Kan du se bilder av Voldemort etter? Hei, gutten! Hei! Hei, Markus! Hei! Look at mamma! Hei! This is my eldest gutt. Du kan ta på bilder. This one is take 30 minutes. Ja! Igjen! Hva tal du har? Ja, nå snakker vi!
Ja, så ska de ordna det där och så är det Martin. Jag tänker här är 20. Den första var dålig. Det är min, så du kan. Ja, när jag tror. Bara håll den, så går du fram. Kan jag göra? Ja. Här ska de bara ta in den. Åh, vad fin du får ju. Martin, ta mig. Kom här. Hallå, ta igen. Åh, det är den här bra. Skal dere ha dere brus? Ja. Hva type? Ørt. Ja. Okay, Martin, kan mamma låne din? Nei! Du har brus, da. Ørt, du har, Markus. Mamma, her er ti! Da må mamma forstå. Her er ti. Oi. Markus. Så går dere bort, og så sier dere til han hva dere skal ha. Hvorfor skal vi betale? Hvis de tar vi på 20 minutter. Han skal altså drikke nå. Aja, pappa! Nej, men du har med på den då. Aja, Ingvall! Oj! Ja, det din turn, Anak. Oi. Imitan! Wow! Sådan, så det knapper. Sådan, så det går ud.
Nå sitter den. Ikke. Mamma, du skulle ta... Ja, men det var... Pappa! Det var pretty close, altså. Bra jobba. Pappa, skal du si noe bra? Pappa, mamma, du blir ikke bra. Andre på sjøen. Nei, jeg er ikke fint bra. Jo, tredje første dårlig. Du smaker på nivå. Er det sånn? Vel. Fordi når mamma gjorde det, da kunne hun treffe ved siden av den ene, sånn at den er spratt på den andre. Pappa er legende. Det var samme som Martin fikk. Ja. Helt nytt. Mamma. Martin.
Det er din dag. Familie Glum på bowling. Familie Glum.